President. Stortinget har i dag til behandling et representantforslag fra Fremskrittspartiet om hospiteringsordning for programfagslærere. Forslagsstillerne ber regjeringen utrede hvordan den kan utforme en nasjonal kompetanseutviklingsplan for programfagslærere i videregående skole gjennom en hospiteringsordning. Bakgrunnen for forslaget er ifølge forslagsstillerne å sikre at programfagslærere, særlig tilknyttet yrkesfagene, skal gis anledning til å følge sitt yrkes teknologiske fremskritt og få muligheter til å ta del i denne kompetanseutviklingen innenfor eget fag. Tanken er at dyktige fagfolk som blir lærere i videregående opplæring, fortsatt skal kunne holde god kontakt med faget sitt. Engasjerte og oppdaterte lærere som får til tettere kobling mellom teori og praksis, er viktig for å motivere og inspirere elevene til økt innsats og legge grunnlaget for at flere fullfører det planlagte opplæringsløpet. Kravene i arbeidslivet øker, og forslagsstillerne er opptatt av at skolen skal gi en utdanning som er så oppdatert og relevant som mulig. Nøkkelen til dette er en undervisning som bedre speiler utfordringene innenfor de ulike fagene og bransjene, og som gir elevene et mest mulig realistisk utgangspunkt den dagen man debuterer i arbeidslivet, enten det er som lærling etter 2 år i skole eller senere etter flere år på skolebenken. Forslagsstillerne etterlyser en konkret plan for en hospiteringsordning for programfagslærere som skal gjøre at elever i videregående opplæring møter lærere som er bedre oppdatert innenfor de fagene og bransjene de skal utdanne elevene til. En samlet komité støtter forslagsstillerne i at mer aktiv utveksling av kompetanse mellom skole og arbeidsliv er veien å gå for at elevene skal stå best mulig rustet når de kommer ut i jobb. Mindretallet i komiteen, alle unntatt regjeringspartiene, støtter også selve forslaget. Komiteen viser i sine merknader til neste års statsbudsjetts omtale av prosjektet Ny GIV, som skal bidra til økt gjennomføring i videregående opplæring. Der fremgår det at Ny GIV bl.a. skal ivareta kompetanseutvikling for lærere og instruktører i fag- og yrkesopplæring. Komiteen har også merket seg at kunnskapsministeren i sitt svar til komiteen sier seg enig med forslagsstillerne i at samarbeid skole og arbeidsliv er viktig for å utvikle lærernes kompetanse og oppdatere deres fagkunnskaper. Komiteen er også kjent med at statsråden har bedt Utdanningsdirektoratet vurdere et forslag fra Handels- og servicenæringens hovedorganisasjon om en hospiteringsordning for lærere i næringslivet, og at det må vurderes nærmere hvordan en slik ordning kan innpasses i etterutdanning for lærere. På Utdanningsdirektoratets hjemmesider er lærere og instruktører, kompetanse og rolle omtalt spesielt under hovedemnet læreplaner og prinsipp for opplæringen, og jeg siterer: «Som tydelige ledere skal lærere og instruktører skape forståing for formålet med opplæringen og stå fram som dyktige og engasjerte formidlere og rettledere.» Og videre: «Hva kompetanse lærerne og instruktørene trenger, må hele tiden vurderes ut fra de krav og forventninger som går frem av lov og forskrift, medregnet læreplanverket og ut fra utviklingen i fagene. Skolen og lærebedrifter skal være lærende organisasjoner og legge til rette for at lærerne kan lære av hverandre gjennom samarbeid om planlegging, gjennomføring og vurdering av opplæringen. Lærere og instruktører skal også kunne oppdatere og fornye den faglige og pedagogiske kompetansen sin, bl.a. gjennom kompetanseutvikling, medregnet deltaking i utviklingsarbeid.» Det er tverrpolitisk enighet både om behovet og nødvendigheten av kompetanseoverføring fra arbeidsliv til skole. Og regjeringen har innenfor Ny GIV pekt på kompetanseutvikling for lærere og instruktører i fag- og yrkesopplæring som ett av flere aktuelle tiltak. Da melder det seg 2 spørsmål. Når forventes Utdanningsdirektoratets vurdering av HSH-søknaden å foreligge? Og hvor raskt ser kunnskapsministeren for seg at en hospiteringsordning for programfagslærere eventuelt kan iverksettes og prøves ut? For øvrig er komiteens tilrådning at representantforslaget vedlegges protokollen. Og til slutt vil jeg på vegne av mindretallet i komiteen ta opp forslaget.